Velkommen hit til Trude Dyndal. Takk for at du kom forbi. Jeg har lyst til å dele litt med deg om min reise, som et bakteppe for det jeg tilbyr, og de måtene jeg gjerne hjelper mennesker videre på, inn til enda mer av deres egen kraft, til å oppdage mer om alt det fantastiske som finnes på denne innsiden vi har. Og hvordan vi kan skape vår egen virkelighet med vår bevissthet. Jeg synes selv at livet mitt har bydd på masse spennende, mange utfordringer, og faktisk så jeg takknemlig for de alle. Jeg hadde en fantastisk start i toppidretten, og fikk lov til å holde på med noe så dedikert og fokusert over så lang tid, at jeg virkelig fikk oppleve mekanismene i det å klare å manifestere prestasjoner utenom normalen. Men det jeg også fikk anledning til gjennom toppidretten, det var noe jeg ikke forsto. Og det var kontakten med energiverden. Da jeg satset, så hadde jeg mange merkelige opplevelser. Jeg spurte de rundt meg på laget, opplever dere noen ganger sånn i kroppen, eller hører dere sånn slik noen ganger? Og ingen gjorde det. Men jeg var nysgjerrig på hva dette var. Jeg kunne kjenne det jeg i dag kaller aktiviseringer av energi i kroppen. Det kunne komme før skirenn, som ledet til at jeg vant. Det kunne komme når jeg sleit og hadde problemer og sto slett ikke var i toppform og ikke i balanse og ikke helt visste hva jeg skulle gjøre. Gang på gang så kom det for eksempel drømmer, som jeg i dag kaller visjoner, til meg, som pekte en retning for oppmerksomheten min, som ledet meg i en retning hvor det var lurt å velge meg. Jeg har vært i perioder hvor jeg har vært helt utladet, skikkelig utslitt, og har hatt enorme energiaktiviseringer inni meg, som omtrent du når batteriet på bilen ikke starter, og vi setter på de to startkablene, og så tjukk, puff, så energien der igjen. Jeg har vært veldig nysgjerrig på hva dette var for noe, og tidlig 2000-tallet så var jeg så heldig at jeg fikk lov til å begynne å trene qigong, tai chi, energitrening med en fantastisk kar som var lært opp av de gamle mestrene i Kina. Det ble min bevisste vei inn i energiverden med et vell av oppdagelser og innsikter, og jeg ble gjort oppmerksom på ting som jeg aldri hadde hørt om, men jeg hadde jo kjent mye i kroppen. Og alt jeg kom borti ledet meg bare videre, for nysgjerrigheten ble jo bare vekket på mer og mer og mer. Essensen av dette handler om energier, bevissthet, kvantefeltet. Ting vi ikke har lært om gjennom oppveksten vår, men som vi en del av, bare i kraft av å være menneske. Jeg har kommet til å skrive en bok, Medaljens innside, som kom ut ganske nylig, hvor jeg går inn i en del av disse temaene. Siden 2002 har jeg jobbet for meg selv. Da sertifiserte jeg meg som coach. Det har blitt en indre roterapiutdannelse. Jeg sertifisert i Aura Quantum Hypnose Healing, Emotion Code, energiarbeid for å frigjøre frosne følelser. Det har vært en lang, spennende reise i mysterieskoler, bøker, kurs, foredrag. Fordi jeg har vært nysgjerrig på å finne ut av hva var det jeg egentlig dumpet borti da jeg bestemte meg for å bli verdensmester, og to år senere ble det. For da kom jeg inn i det jeg i dag kaller en høyere bevissthet, som hjalp meg via indre guiding, via en selvsikkerhet til å gjøre selvstendige valg. Selv om flokken gjorde noe annet, så fulgte jeg min vei. Dette bakgrunnen for den
livsveiledningen jeg gjør, for den spirituelle veiledningen jeg driver med, for kursene, for foredrag. Om jeg kan være en som bidrar til at du oppdager mer av dine fantastiske skapende evner, hvordan du kan gå ut av gamle mønstre som holder deg tilbake fra å leve fullere og helere som den du virkelig er, så bidrar jeg så gjerne. Og du hjertelig velkommen til å kikke rundt, og skulle du ha lyst til å ta kontakt og bli med på noe av det jeg tilbyr, så du hjertelig velkommen med.